tida? Hva gjorde tida med oss? Hun drog oss med dit vi ikke ville. Hun åpna mysteriekammer og lot det svartne da vi greip etter skatten. Hun hakka stunder opp til lange keisame sekund og smelta dei saman til eksploderende døgn av lys. Hun lot oss sove bort sumarnatta. Jeg ville følge med tida. Da blei hun evig fjern. Men så venta hun der jeg hasta i livet, og plutselig slo vi i takt som et kvartsur i universet. Livet blomstra, så gikk hun. Hun var ikke med meg, men jeg fikk hun til å gå. Som en nyutsprungen blome var hun attende, uventa, blanda minne med ny sansing. Tida blei en påle gjennom alle dager og år. Hun sier at hun ikke skal renne fra meg, men jeg veit at hun må. Vi skal skiljast som venner i det jeg forbanna henne for at hun er så kort. Tida.